Velkommen til Krimfestivalen 2021. Det er en glede å kunne kikke gjennom et kamera og ønske velkommen til Cappelen Dam her. Vi er glad bare at vi får anledning til å være her sammen med noen av de aller beste krimforfatterne i Norge og i Europa, og snakke med dem og presentere dem for dere som sitter hjemme foran Mac-en eller foran TV-en eller hva det skulle være. I dag så har vi tre forskjellige, men til og med en pipende klokke her som har gått i gang. Der var den ferdig, ja. Alarmen går. Nå skal vi møte tre forfattere som har på forskjellig vis dominert krimbildet både det siste tiåret og det siste året. Først så vil jeg introdusere Grete Bø, som har vært skuespiller, regissør og manusforfatter, blant annet på den Amanda-vinnende Operasjon Arktis. Og som nå i år leverte sin debut som krimforfatter. Og Mayday, den gikk fortere til toppen av salgslistene enn et F-16-fly i Bodø. Kritikerne elsker boka. Blant annet så kaller Dagbladet boka for en norsk krimsensasjon, og Adresseavisen sier at Mayday har internasjonalt tilsnitt, cockiness og grundighet i alle detaljer. Gratulerer med debut. Takk skal du ha. Tusen takk. Og så har vi òg med oss på flanken her en traver, en veteran, en prisvinner. Torkild Damøy, han er blant de få som har vunnet Rivertonprisen to ganger. Og en av Norges mest feira krimforfattere. I likhet med storheter som Karin Fossum, så går han så djupt inn i hovene til karakterene sine at en alltid er genuint livredd for ikke å komme ut igjen. Siste bok fra Damhaug, som da begynner vel strengt tatt å bli to år snart, eller halvannet i hvert fall, 'Se en annen vei', er en nydelig bok som handler om gangsters, gatebarn og norske studenter i Budapest, som er en fin kombinasjon. Og handler òg om hvordan vi kan stole på vårt eget minne. Da skal vi skal snakke litt om den, sjøl om den er begynt å bli den har vært ute en stund. Men først, Grete, jeg har lyst til å begynne med deg, for du har jo da skrevet 'Mayday'. Som nevnt er en feira debut. Den handler om Ylva, som er en jagerflypilot i Bodø. Hvem er Ylva, og hvor er hun i livet når vi treffer henne? Ja, Ylva er jo en kvinnelig jagerpilot, og de er det ikke mange av. Det har vel bare vært to i Norge, så vidt jeg vet, og Marianne Mjelde, som har vært litt sånn et bilde jeg har brukt, eller en jeg har referert litt til sånn når jeg har lest meg opp på Ylva. Så jeg har valgt å gi henne et yrke som er ganske sjelden for en kvinne. Hun er relativt nyutdanna og har en bakgrunn som militærbarn. Hun har en far som også var jagerpilot, så hun idealiserer nok litt sin far og går ganske idealistisk inn i yrket som jagerpilot. Har kanskje litt sånn rett galt svart-hvitt syn på det når vi møter henne. Mm. Har også et enormt behov for å markere seg blant gutta. Så hun gjør så godt hun kan for å overbevise meg at hun er like tøff, like sterk, og kanskje overkompensere litt når vi møter henne også. Mm. Men hun har en litt tøff bakgrunn. Hun har opplevd å se sin egen far bli drept, slik hun husker det, uten at det ble trodd på av de rundt. Hun var et barn bare når hun så det. Og dette bærer hun med seg, og det preger hun veldig, og det får vi vite mer om i løpet av boka og denne ferden gjennom Arktis, over tundraen. Og så er det jo sånn at Ylva lander jo, uten at jeg skal få avsløre for masse, men hun lander jo i en situasjon der, hva skal vi si, at verden nesten står på randen av tredje verdenskrig. Mm. Det er i hvert fall fare for stort krigsutbrudd oppe i nordområdene. Hvor kom denne ideen fra, denne med måtte, sånne stressflyvninger mellom norske og russiske flygere, de potensielle konfliktene som kan oppstå der? Spenningsnivået i nord eskalerer jo. Det er jo, vi leser jo stadig om flere stressflygninger, og man ser at det mobiliseres. Nå har jo både Kina og Russland mobilisert lenge, amerikanerne har kommet etter, og det har bekymra meg over en lengre periode.
i denne situasjonen i boka så er det under en veldig stor NATO-øvelse at Ylva og hennes mentor John Evans blir kalt ut til å fly eskorte til tilbringerhelikopter ut til en oljeplattform. Og de blir da møtt av en russisk fullback, eller Sukhoi som heter på russisk. Og det oppstår en stressflygning der som egentlig er at jagerfly fra begge sidene av grensen, altså et russisk og et NATO-fly, stresser hverandre, litt for å teste hverandre, litt for å... Ofte tar de bilder av hverandre, altså man sjekker kapasiteten. Det som har forundret meg er at de gjør det, når gitt spenningsnivået. Fordi det skal under spente situasjoner lite til. Før det kan oppstå en ulykke, og det kan få enorme konsekvenser. Litt sånn skudden i Sarajevo, at en situasjon som i utgangspunktet kanskje kunne ha begrenset konsekvens, får enorme konsekvenser hvis spenningsnivået er høyt nok. Ja, for skudden i Sarajevo er jo en naturlig parallell her til boka. Er det sånne ting som har vært med å inspirere boka? Ja. Det er slik jeg tenker. Man ser jo liksom de fleste kriger og konflikter starter jo et sted. Og det kan være små ting som trigger store konsekvenser, fordi det har bygd seg opp press. Og det har jo sin egen dynamikk når sånne konflikter begynner å eskalere, og særlig dagens informasjonsrom. Litt inne på det i boka er jo akkurat det der også med atomtrusler og sånne ting. At nå er reaksjonsnivået så veldig kort for den politiske ledelsen. Nå, altså fra du får en melding til du skal reagere, så har informasjonen spredt seg veldig raskt, og presset øker veldig raskt. Så den utfordringen som er knyttet til denne type stressflygninger er eskalerende. Og tiden du har å reagere blir stadig kortere. Du skriver i et veldig interessant og nesten et åpent etterord at du takker en del folk som har vært med å hjulpe til i forbindelse med boka. En av det du nevner der er jo han som sitter ved siden av her. Torkil Damhaug. Du er jo debuterende romanforfatter, men du er jo en erfaren skribent. Hvordan angrep du da å gå til romanen kontra, altså komme fra manusskriving til romanen? Er det veldig annerledes? Er det bare at du må ha litt flere ord? Det varierer sikkert litt fra forfatter til forfatter. For meg var det en veldig stor overgang. Jeg har på en måte brukt egentlig et helt voksenliv på å lære meg å skrive sånn som det skal være i manusform, som er i presens. Det er et arbeidsdokument. Du beskriver hva vi ser, og det er for stabens del. Det er jo ikke noe publikum som leser mine manus, og man unngår adjektiv og malende språk. Det skal være presist, det skal sette opp situasjonen veldig tydelig, og så skriver man replikker. Og når du skal skrive en bok, så skal du jo helst fylle litt mer ut. Og en annen ting som faktisk Torkel virkelig hjelper meg veldig masse med, er at jeg er vant til å tenke klipp, jeg er vant til å tenke veldig filmatisk og hoppe fra en person til en annen, og ulike fortellerperspektiv. Hvilket jo ble veldig rotete i litteratur. Og Torkel var jo veldig til hjelp i forhold til å forstå. Egentlig er det veldig basalt, men det er veldig mange sånne konvensjoner jeg har avlært meg i manusarbeidet, som jeg nå måtte tillære meg på ny, men som sikkert hadde vært mer naturlig hvis jeg ikke hadde 20 år som manusforfatter bak. Pluss at nå slapp jeg å tenke på budsjett. Som er jo veldig praktisk. Torkil, det begynner å bli en stund siden å se en annen vei, men vil gjerne snakke litt om den. Uansett, det er jo de siste bok. Se en annen vei er en intens thriller om gangsters, gatebarn, rasisme og norske studenter i Budapest. Hvorfor Budapest? Jeg hadde vel en tanke da jeg skulle skrive dette, at nå skulle jeg flytte meg fra... Jeg har skrevet mange bøker som er fra områdene rundt her, og særlig denne som fascinerer meg fortsatt, denne utkanten av byen ut mot marka og det ukjente og skogsområdene som vi så lett har tilgang til her i Norge. Jeg har skrevet flere bøker som dreier seg rundt det, men å flytte
flytte da til et sted som er helt annerledes. Vi er nødt til å tenke annerledes, hvor personene, som karakterene som skal være med, har en helt annen bakgrunn, helt andre forutsetninger. Det var en utfordring som jeg ville gi meg for å dreie seg også om å ikke feste seg i et mønster, men å gjøre noe som tvinger seg til å skrive på en annen måte og med andre perspektiver. Mm. Og så er Budapest en fantastisk by på mange måter. Altså, det ene er det visuelle, og hvor vakker den er, hvordan den ligger ved Donau. Men det andre er jo den historien den har, med stadig vekslende makthavere, altså fra nazistene under krigen, og så kommunistene som tok over direkte. Og så denne nye, altså den liberaliseringen, og nå på ny en autoritær tilstramning, som preger menneskene i veldig stor grad. Ja, for det er jo en by som i likhet med veldig mange av de sånn tidligere, eller de østeuropeiske storbyene, da, har jo en voldsomt dramatisk historie, både historisk og nært. Mm. Hvordan tar du tak som krim-thriller-forfatter når du skal dra den? Altså, hvordan bruker du den byen og den historien i fortellingen din? Ja, det dreier seg vel noe av det samme som det Grete gjør, at den store historien ligger under og kommer inn og preger den lille historien som er individenes historie. Og det som Grete så vellykket gjør her med dramatikken som har med storpolitikk og historie, og gjøre hvordan det får gripe inn i denne spennende historien om Ylva og det å overleve. Det dreier seg om å tenke på samme måte, at det er en historie om enkeltmennesker som er fascinerende, og så må du åpne den for det som skjer rundt i det større rommet, som både er kulturelt og politisk og historisk, og la det på en måte få virke. Og det er en prosess som er veldig, veldig spennende, for det er veldig mye å lære underveis som forfatter. Og det er alltid noe når jeg begynner på et nytt skriveprosjekt, så er jeg alltid opptatt av noe jeg skal lære, noe jeg skal gjøre nytt ved det. Å finne den nøkkelen, og det er noe av det romanen kan gjøre, finne sammenhengen mellom det lille, altså mikroperspektivet, og det store perspektivet, som romanen kan gjøre på en helt unik måte. Ja, angående da. Nå er det jo en stund siden en annen vei, halvannet år cirka, tror jeg. Du er vel i gang med nye ting? Hva er det Torkel Damhaug lærer seg nå, i anledning ny roman? Det er alltid å skrive om nye, om mennesker og nye, om personer du ikke kjenner fra før, er alltid en læreprosess. Å leve med disse karakterene, og bli kjent med dem, det er det alltid noe læring i. Men det jeg gjør i den nye boken, som nå ser ut til å komme til høsten, som har titlen «Hun uten grav», så dreier det seg mye om noe jeg har gjort i mange bøker, å skrive om en psykologisk samtidsroman. Hva skjer? Hvordan er det å leve og være menneske i 2021? Eller 2022, som jeg tenker meg at denne utspiller seg. Hva skjer? Hvordan blir vi preget av det som skjer rundt oss, av kulturendringer, av samfunnsendringer? Nå snakker du om pandemien, sant? Ja, dette er ikke en bok om pandemien. Jeg snakker om mange andre ting, det som skjer med endringer i vår måte å være på, og kommunisere på, og prøve å gripe noe av det. Og hva skjer i relasjonen mellom mennesker når det skjer noe veldig dramatisk? I den nye boken så er det en kvinne som er kjent i samfunnet, som har vært nyhetsanker, og som har en posisjon som TV-programleder i debattprogrammer, og en posisjon som feminist, som blir funnet død, drept i barndomshjemmet sitt, som søsteren har overtatt. Og hva skjer i denne familien med denne dramatiske begivenheten? Hvordan endrer relasjonene seg, og hva er det av fortiden som har virket inn her? Det er noe av det psykologiske samtidsdrama som jeg holder fast ved, men samtidig vil jeg skrive det inn i en krimroman, og her har jeg tatt enda mer hensyn til denne krimnøkkelen, who done it, enn jeg har gjort i mange av mine andre romaner. Blant annet så er det en av delene som heter 13 til bords, som ikke refererer til Ernas sushi-middag. Så aktuell er jeg ikke. Men som refererer, som er en pek mot Agatha Christie, hvor det er et stort antall mulige personer som kan ha begått denne udåden. Og så skriver de to
sjangerne sammen, sånn at det blir en enhet. Det er en utfordring jeg har jobbet med mye, men som jeg aldri blir helt ferdig med. Mm. Altså, krim, spenningselementet og usikkerheten rundt hvem er det du kan stole på, og hvem er det du ikke kan stole på, som da whodunit dreier seg veldig mye om. Du vet ikke hvem det er som har et sånn indre ondskap i seg, som er i stand til å begå de verste handlinger bak de maskene som vi da bærer til daglig. Mm. Jeg tenkte... Når jeg leser bøkene dine, som jeg nevnte litt i introen, Torkel, så er det jo ofte at... Altså jeg tenker at det er en parallell mellom deg og Karin Fossum, som er en av mine andre favoritter i kraft av. Det er veldig sånn, måtte jeg si, intern psykologisk krim. Og jeg tenker også at det må være ganske vanskelig å filme dem, for de er veldig sånn... Altså, de er så psykologiske og foregår inn i hovene på folk. Har du drømt om noe filmatisering? Er det noen planer... Jeg har faktisk jobbet med et filmmanus, sånn apropos, så jeg fikk jo utforske den andre siden ved det. Det var noen stort produksjonsselskap som var interessert, og vi jobbet da, hvor jeg skrev manusversjon av en av mine romaner. Måtte gå den andre veien i forhold til det, altså, sammenlignet med Grete. Da. Og de mulighetene og begrensningene som ligger i et manus i forhold til en roman. Så... Men det er som du sier, hvis det foregår mye på det indre plan, så må du nærme deg faren ved å lage en sånn action-thriller av en psykologisk thriller. Det er jo at du mister noe av essensen. Hva som skjer med menneskene, hvordan mennesker reagerer når de blir utsatt for kritiske hendelser. Mm. At det bare blir en mer sånn overfladig på en måte litt sånn handlingsresumé av bøkene. Sånn. Mm. Så vi kom ikke i mål med den gangen, forløpig, men vi får se. Du har ikke slått det fra deg? Nei, det har jeg ikke, hvis det er interesse for det. Sånn. Mm. Men for meg så er det noe av det Grete var inne på, også de bekymringene. Hvis du sitter og skriver en roman, så er du herre i eget hus, så du trenger ikke å ta hensyn til budsjetter, eller du trenger ikke å sitte på produksjonsmøter og diskutere deg frem til kompromisser. Sånn skal det være, og det er jo en god følelse for meg i hvert fall, å kunne forme mitt eget stoff, uten å måtte inngå alle de kompromissene som man gjør i et hva skal jeg si, mer kollektiv utarbeiding av en, som en filmproduksjon. Men ny bok altså til høsten da? Hund uten grav? Supert. Men det er jo sånn at i og med at vi er midt i en pandemi med masse regler, og hvis man hadde, ja, som du sa, hvis man hadde hatt et sushi-brett, så hadde vi kanskje kunne vært litt flere her, men det er ikke... Her på huset så følger vi regler. Så det er sånn at vi kan kun være tre stykker på scenen, så vi skulle jo egentlig være fire da, til sammen, meg inkludert i dette panelet. Men nå skal vi rett og slett bytte ut Torkel med da fjerde mann, som klarer forhåpentligvis å rive seg vekk fra et Magnus Carlsen-parti. Hans Olav Lahlum kan finne sin vei til scenen. Tusen takk, Torkel. Som jeg pleier å si når jeg intervjuer deg, Hans Olav, du trenger vel ikke så fryktelig masse introduksjon, men jeg kan jo si da til, hvis det finnes noen der ute som har bodd under en stein de siste 10 årene, og ikke vet hvem mannen på siden nå, så er jo Hans Olav Lahlum ekspert på amerikanske presidenter, Arbeiderpartiet, Pampa og sjakk. Men aller best så er han når han skriver klassisk krim om... sine helter. Svanemordet, som er vel den siste i serien om K2 og hans veninde, som er jo da som er kommet til sånn... Det var alltid så fine cover, Hans Olav. Takk, det er ikke jeg som har laget de, da ville de vært langt mindre fine, men det gjøres en god jobb her i huset med det, å få disse klassiske krimcoverne og litt sånn tidsriktige bilder. Det er bra du ansetter bra folk til å jobbe for deg. Som en god vin så blir han jo bare bedre og bedre, og det er veldig hyggelig å kunne si gratulere med denne, selv om denne kom i fjor nå, den er ute i en fin paperback-utgave. Svanemordet, du er kommet nå til 1973. Har Håkon Magnus er født. Lillehammer-mordet er begått og landet i media. Hvor er din helt K2 når vi treffer han i 1973? Han er ganske kjærlighetssyk. Ja, han har jo et krevende privatliv sånn, men det er jo
Sånn at en ting jeg har begynt å gjøre mer utover i forfatterskapet er jo at jeg putter inn en aktør i en roman som så kommer igjen senere i serien, og i den forrige romanen i denne serien så dukket det opp nærmest da bare i en birolle, en kvinnelig privatdetektiv som man vel antar at det kunne bli noe mer en større rolle for i senere romaner, og hun dukker jo opp ganske så raskt på scenen her. Og dermed så er det jo nær sagt både faglige utfordringer og private utfordringer for K2. Og vi kan vel avsløre så mye som at han ender jo her opp i en situasjon som forekommer noen ganger i krimlitteraturen, men som er ganske uvanlig. Han er politietterforskeren som vet for mye. Fordi han vet mer om dette drapsoffret enn han kan fortelle til de andre i politiet og til media og så videre at han vet. Og det gir jo noen fordeler, for det vil jo gjøre at du så å si kan fremstå smartere enn du er, men da må du jo klare å finne en god forklaring på hvordan du har funnet ut det og det som du egentlig vet. Og det er jo en ganske åpenbar fare for å tråkke over en grense og avsløre at du egentlig kjente drapsoffere bedre enn du gjør. Og jeg har jo da satt sånne strenge krav til meg selv at hvis jeg skal fortsette å skrive denne serien, så må jeg gjøre noe jeg ikke har gjort før, og det er da den nye vrien i dette tilfellet. Og så er det jo... Altså, du er jo da både i Finland, tilbake på borgerkrigen, det er litt andre verdenskrig, og det er jo også litt 70-tallspolitikk. Er dette ting som du kunne fra før av, eller har du, Hans Olav Lahlum, måtte gå på biblioteket og gjøre litt research og rulle på sånne gamle mikroruller og finne fram ting? Jeg gjør en del researcharbeid i forbindelse med bøkene og sjekker litt. Mm. Veldig typisk aviser, som det jo er ganske lett å sjekke opp nå, er ganske tidligvis ganske interessant å bla tilbake og se og sånt. Jeg pleier å sjekke. For eksempel, det er noen referanser til hva som gikk på TV og sånt der, og det er direkte hentet fra det som var TV-programmet og som jeg da har gått i avisene og sjekket og sånt. Mm. Og så tar jeg meg jo samtidig en del skjønnlitterære friheter, men jeg synes kanskje det største spennende her, jeg har jo hatt historier fra krigen flere ganger tidligere, men det er klart det du nevner med at en av forhistoriene på denne romanen går tilbake til den finske borgerkrigen i 1918. Det er jo ganske spesielt, og det er jo et land man hører relativt lite om i Norge, og det er en glemt nordisk krig på sett og vis, som var veldig dramatisk. Det er en av de få tingene du ikke har skrevet bok om. Nei, men kriger preger livene fremover, og det finske samfunnet ble jo i mye større grad enn vi har forstått i Norge preget av den finske borgerkrigen, egentlig. Mm. Jeg holdt på å si, borgerkriger tenderer jo til å prege ut det århundre de blir utkjempet i. Altså, den amerikanske borgerkrigen preget jo ut 1800-tallet, og for så vidt et stykke inn på 1900-tallet også. Mm. Den finske borgerkrigen i 1918 preget det finske samfunnet ganske sterkt, egentlig langt inn i etterkrigstida, og kanskje helt frem til de siste veteranene liksom forsvant på slutten av 1900-tallet. Ja, for det er jo som du sier, det er jo ikke en krig vi hører masse om. Nei. Før vi leser om den i Svanemordet nå, da, i hvert fall. Nei, altså, det er jo en... Det var jo en krig mellom de hvite og de røde, altså en politisk krig med de hvite borgerlige i Finland og de røde, en sånn liten, og de vil jo skrive en biografi om Einar Gerhardsen. Han meldte seg ut av statskirken fordi man under den finske borgerkrigen ba fra prekestolen i norske kirker om at de røde måtte tape borgerkrigen i Finland. Det synes han da var en god grunn til å melde seg ut av kirken. Så det sier jo noe om hvilken på sett og vis kulturkrig det var, og man fulgte også med livlig fra begge sider i et veldig sterkt klassedelt Norge. Sånn sett så er det jo en veldig spesiell historie. Og så leste jeg denne boka til Morten Jentoft, da, som skrev boka om den finske borgerkrigen. Og så tenkte jeg at det der må jeg bruke til et eller annet, og så gikk det liksom inn i en idé jeg hadde lagt for en K2-roman, hvor jeg trengte i en konflikt som lå ganske langt tilbake. Ja, har du ofte sånne... Har du skrivebord full av den typen ideer, så mangler du en krig, eller så mangler du en historisk hendelse, og så ja, den passer fint, og så... Det hender, og så hender det at du egentlig har lagt puslespillet, men så kommer du på at det puslespillet kan bli enda større og mer spennende hvis du i tillegg legger inn et lite spor dit. Alternativene her var den spanske borgerkrigen, som jo var midt på 30-tallet, eller å gå helt tilbake til den finske borgerkrigen i 1918. Altså, jeg skulle ha en konflikt som nordmenn kunne ha deltatt i, og som var før 2. verdenskrig, altså noe enda eldre. Så da var det de to alternativene. Finske borgerkrigen var det veldig fascinerende, sånn at vi vet at det var... nordmenn som dro ned som frivillige og deltok på hvit side i kampen mot de røde under borgerkrigen i Finland. Men vi vet ikke hvem de var. De har klart å gå ubemerket inn i historien. Vi har knapt nok navn på folk som var der, men vi vet at det var noen der. Altså, det var folk som møtte på de og sånt. Men så dro de bare tilbake til Norge, levde et rolig liv videre og så, sånt. Så det var jo en idé om det da, og dette med hvordan kriger liksom kan prege veldig mange ti år frem, fortsatt kan prege særlig unge mennesker som var der. Det er jo et spennende tema, nesten går litt over på, mot boken din. Ja, for det var egentlig mitt neste spørsmål også, Grete. For din bok også handler jo om altså potensiell krig, stor konflikt i området, altså
på grenser mellom Norge og Russland. Hvor har du gått hen for å finne liksom, den politiske bakgrunnen, konfliktbakgrunnen for med deg? Det er jo som Lalm sier at krig preger jo mange generasjoner fremover. Også etter at krigen er avsluttet, så bærer man jo konfliktstoffet med seg. Mm. Det som er interessant med Norge og Russland er jo at faktisk russerne frigjorde jo Finnmark etter 2. verdenskrig og trakk seg tilbake. De kunne jo gjort så mange krigsherrer gjør og på en måte besluttet at da er dette området vårt. Og jeg tror ikke det var vilje i de allierte å kjempe for å ta tilbake det området hvis russerne så hadde gjort. Så akkurat i Pasvik-området og Kirkenes og sånn, så er det jo, har det jo vært det er jo en annen stemning mellom Norge og russere der enn mellom USA og Russland, eller NATO og Russland. Mm. Altså mer vennskapelig, mener du? Ja, de har en annen relasjon, og de ser hverandre litt mer som at de har et sånn skjebnefellesskap der oppe. De har felles natur, og nå har jo selvfølgelig den kalde krigen gjort at det ikke har vært den kontakten, men den har jo åpnet seg, ikke sant? Og det synes jeg er veldig interessant når jeg er der oppe, å se at det er på en måte en slags fellesskapsfølelse der. Og når man så leser det storpolitiske, så får man jo en følelse av at det går en sånn klar linje. Men sånn altså, hvordan livet er på bakken for de som lever der og opplever ting, så er det på en måte. Og hvordan det er i det storpolitiske også, hvordan historien skrives til slutt, det er jo noe helt annet. Og det er det levde livet og disse individene som er på bakken, de har en... da blir jo nesten disse storpolitiske tingene litt absurd. Det ser man jo alle konflikter, plutselig naboer mot naboer og vennskap som plutselig snus og familier som splittes innad. Og det er jo det som er det absurde med krig og konflikt, er at det er jo på en måte naturstridig. Og det skapes jo en ytre påført konflikt, pluss at de som lever midt i det sjelden ser hele bildet. Man velger en side utifra den informasjonen man har, og den er preget av de informasjonskanaler man har, og hva slags ståsted man har, og hvilken overbevisning man har. Så den der storpolitiske, makropolitiske tilnærmingen mister veldig mange av nyansene, og jeg tror livet som leves blant folk er et helt annet. En ting jeg tenkte på da jeg leste boken, det er jo Ylvas bakgrunn. Du snakket litt om det, altså hun har en far som har vært også pilot, og en mor som nå sliter ganske masse, men så har hun jo delvis samisk bakgrunn. Og det er jo en litt sånn tegn i tiden, se på kulturfeltet, spesielt i kunsten, så er det jo noe veldig fokus på samisk kunst og kultur, og altså samiske kunstneriske uttrykk. Hvor bevisst var du på da du på en måte ga Ylva den bakgrunnen hun har? Jeg har jo vært så heldig å få jobbe en del og filme en del i Kautokeino, og fått vært der i flere perioder, og har vel bare i meg også en dyp fascinasjon og respekt for det samiske. Og den historien de har er jo dramatisk. Jeg synes også det er veldig vakkert når jeg lærte om hvordan det samiske folket jo betrakter seg som et folk. Det er jo ikke sånn russisk same, norsk same. Altså, det er jo det samiske. De har jo en felles forståelse om du er i Luleå, eller om du er i Lovosero, eller i Kautokeino, så har de en slags identitet som er samisk. Og det kommer jo igjen som et nisjperspektiv inn i det der NATO-Russland. Altså, de bor jo på tvers av disse skapte konfliktlinjene. Ja, det bruker du. Så jeg skal ikke avsløre hva som skjer, men det er jo en viktig del av plott i boken din, er jo denne grenseoverskridende fellesskapet som samene har. Var det utgangspunktet for boken, eller var det noe litt sånn som Lalum, at det var en puslespillbit som falt på plass etter hvert? Jeg tror faktisk det var veldig tidlig inn. Altså, fordi det er noe jeg har gått og tenkt på hele siden jeg fikk vite dette og ble kjent med den samiske kulturen. Jeg synes det er dypt fascinerende. Jeg synes det er utrolig interessant at her har vi skapt grenser og land, og vi holder på, ikke sant? Men det er jo folk som har levd på tvers av disse grensene, som har en felles identitet, og det er jo helt
absurd i grunn. Mm. At vi så skal si, nei, du er russer, du er norsk, du er sånn. De er jo, og de har en sterk kultur, en viktig kultur, sånn i forhold til hvordan man relaterer til naturen, hvordan de relaterer til bare et annet syn på dyr i forhold til å følge flokken. Hvis du er reindriftssame, da, det er jo selvfølgelig ikke alle som er, men og det, dette er jo det som er det absurde med krig og konflikt, er jo at, igjen, livet blant folk er et helt annet enn det storpolitiske konfliktlinjen skulle tilsi. En ting jeg er 100% sikker på, det er at Mayday, boken din, kommer til å bli film. Hvor tid? Får vi se. Hvor tid er det premiere? Stay tuned. Mm-hmm. Vi får se. Ja. Men er det ting på gang? Skjer det noe? Det er lov å gi verdensnyheter her på filmfestivalen. Det er gode samtaler. Det er gode samtaler i gang. Ja, spennende. For jeg gleder meg spesielt, igjen uten å skal avslå for masse, men jeg gleder meg spesielt til sluttsekvensen oppe i grenselandet. Hvis noen klarer å filme den så bra som den er skrevet, så, så må Steven Spielberg på jobb, altså. Hans Olav, nå er du kommet til 1973 med Kåte og Patricia. Hvor langt kan du gå med deg? Altså, nå ser vi jo The Crown, for eksempel, om det engelske kongehuset. Ja. Begynner jo folk å bli litt kritiske når de begynner å komme nærmere vår tid, for da begynner folk å blande seg opp i detaljer og sånne ting. Er du redd for at de skal komme for nært vår tid? Nei, det problemet jeg vil få med å komme for nært vår tid, tenker jeg at med den klassiske krimen som jeg skriver, så bør du ikke få for avanserte DNA-profiler og mobiltelefoner og den type ting. Nei. Det jeg har gjort med det er jo at jeg på sett vis har skrudd ned på farten. Og jeg har ikke noen praktisk problem med det, men du kommer nok til å se at det ikke kommer én roman med handling per år. Altså, først så hadde jeg én fra 68 og én fra 69 på en måte. Jeg kommer nok nå til å legge på at det type er 3-4 i løpet av året. Nå er vi jo kommet til høsten 73, det er da jeg blir født. Så jeg har jo en idé om å skrive inn meg selv i en birolle som baby i neste bok. Men vi får nå se hvordan... Babyboss? Ja. Ufordragelig baby, eller et eller annet sånn besserviser baby som væres rundt der. Nei, men vi får nå se. Altså, jeg tror ikke at den serien kommer til å passere 70-tallet, om vi skal si det sånn. Nei, okay. Jeg ser for meg at, at det vil komme noen romaner til som har handling fra 73, 74, 75. Jeg hadde håpet liksom, å se for meg sånn K2 på Aker Brygge, Kåre Willoch som president. Og... Ja, Kåre Willoch kan jo dukke opp da. Han var jo en aktør på 70-tallet også, så vi får jo se. Men nå har jeg jo litt andre ting jeg driver med. Jeg tror jo det er bra å prøve litt ulike ting. Hva kan du jobbe med nå om dagen? Nå jobber jeg med noe helt annet. Nå jobber jeg med en roman som skal hette Sneen var igjen, som skal være en ny krimromanserie med handling fra 2. verdenskrig, og en veldig spennende situasjon, fordi politiet under krigen havna jo så å si mellom barken og veden, som en bok om det het. Mm. Altså dette å prøve å opprettholde lov og orden, samtidig ha de føringene og det presset som det innebærer å være i et nazifisert politi. Mm. Det er virkelig et spennende område å jobbe i, en bok jeg har hatt liggende i nesten 10 år. Og som jeg nå da er i ferd med å skrive ut, og som skal komme til høsten. Og da blir det... Jo, faktisk, men du har lest Svanemordet. Ja, ja. Og da har du jo møtt hovedpersonen din, han gamle politimannen, Engli Martinsen. Ja, ja. Ja. Eldre politimann som dukker opp i denne boka og møter K2 der, og K2 møter han jo bare i forbifarten, men tenker at det virket å være en spennende fyr. Det hadde vært lenge i politiet, han må ha opplevd veldig spennende ting. Og det jeg begynner å skrive nå er historien til Engli Martinsen og de opplevelsene. De spennende tingene han har opplevd. Ja, ja, ja. Og det er svært spennende ting fra krigen og kanskje de påfølgende årene. Så der er jeg nå. Nydelig. Hva skriver du på nå da, Grete? Det blir flere bøker. Jo da, jeg henger med Ylva til daglig, så ja. hun er i trøbbel igjen. Ja. Ja. I lufta? Pilot, fremdeles? Du er veldig hemmelighetsfull. Jeg er veldig hemmelighetsfull. Veldig hemmelighetsfull. Ja. Det er på et tidlig stadie. Hun har jo vært gjennom noen ting, ja, som gjør at når vi møter henne, så får hun ikke fly enda. Aha. Hun må jo bli frisk, både fysisk og psykisk, men det eneste hun vil i livet er jo å fly. Ja. Hvordan er det å ha taushetsplikt? Kan du fortelle litt? Det kan jeg dessverre ikke si noe om, men... Hans Olav Lahlum, Svanemordet, Grete Bø, Mayday, og her har jeg jommet med riktig bok på Torkel Damme også, Se en annen vei.
Tre fabelaktige norske bøker som kan og bør leses i påsken, når vi da har blitt opplært til å lære lese påskekrim. Tusen hjertelig takk til Hans Olav, og tusen takk til Grete. Veldig hyggelig at du er her på Krimfestivalen for første gang, og gleder meg jo enormt til du skal komme her årlig og snakke om nye bøker og nye Steven Spielberg-filmatisering av bøkene dine og alt. Husk alle sammen at på krimfestivalen.no og på YouTube-kanalen til Krimfestivalen så ligger det noen titall, kanskje til og med 50 forskjellige intervjuer med store norske, europeiske og ikke minst amerikanske forfattere. Et fabelaktig program i år. Og så satser vi på at vi ser dere igjen sånn i salen her til neste år. Men kos dere med alt som ligger tilgjengelig digitalt, og heng med oss videre gjennom helgen. Tusen hjertelig takk.